Ok, så før vi starter denne videoen her, kunne du tenkt å kjøpe denne genseren her? Linken er i beskrivelsen om du kunne tenkt deg denne. God dag folkens. Velkommen til en ny video slash motorvlogg. Her står dritet jeg må kjøre i dag. Hør eksosen. Åh, det er så tragisk. Det er så tragisk. Prøver ikke å treffe bilen min. Ja, her står kawasakien z125. Jeg har ikke peiling hva slags modell det er. Nå kjører vi mot et kjørefelt. Deilig! We're going to the Loddefjord. Gass! Opp! Switch it! Det tok bare 8 dager å komme seg opp i 80, men vi kom der til slutt. Kom on! Ah, shit. Jeg har full gass. Full gass! Ikke ettergiv. Åh, det er så nydelig lyd. Det er så nydelig lyd. Satan, altså. Ikke tenk på meg, jeg bare kommer sånn 8 timer bak og så. Hello, Berit. Ventlig. Ventlig, deilig. André, du har spindelvev på sykkelen. Jeg har knappt brukt på 4 uker nå. Jeg har ikke fått vasket da. Kveldstur. Åh, denne sykkelen går så dårlig med to på. Første inntrykk. Ja, et inntrykk jeg har hatt lenge nå med denne sykkelen. Er du veldig høy, sånn som jeg er 1,95 for eksempel. Jeg anbefaler kanskje ikke den til deg da. Jeg har hatt vondt i ryggen helt siden jeg fikk den. Jeg ikke fikk den, men fikk låne den da. Det har ikke vært sykkel for meg.
var fräck. Hvor har alle andre blitt av nå? Dum, eller? Fy fader så mørkt. Oi, hellene, her var det jævlig mange struktur. Det er noe bekmørkt her. Nei, jeg tør ikke å ta ned i fyren min, så ser jeg verre. Åh, det her er skummelt. Jeg ser ikke en drit. Det er så skummelt. Oh, shit! Der går det noen. Slutt å gå ut av veien. Show me. Jeg har veldig lyst til å ta ned i fyren, men da ser ikke jeg en drit. Jeg kommer til den opp at jeg kjører på noen. Wow, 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 wow. Det er sånn noe creepy ass shit. Jeg så noen bremselyser borte. Jo, det er noen som lyser opp i viskene. Det er creepy. Hva er det? Hva er det? Hvorfor lyser det? Fy fader, så skummelt. Er det meg de andre er? Wow, er det en hest? Hvor helsike de andre? Hva er de her? Oi, satan. Å, fy fader så mørkt det er! One that's repping, oh my God, if I die, I'm a legend. When they lay me down to rest, I know I was always repping, oh my God, my whole life, my words been my greatest weapon, I know.